Vi er direkte inne fra en MFK-trening hvor en gutt står og ser på heltene sine. Oi, jaha, der kommer det visst en ball. Den regner jeg med at han gir tilbake. Nei da! Han går forbi Knut Olav Rindarøy. Kommer en sklitakling fra Øyvind Gram. Oi, liten frekass. Han går under benet på Markus Bakke. Fyrer av et skudd. Tverrliggeren. Bak i Briantella. Jern! En revolusjon av et treningsdrops.